Et annet råd jeg har, det er vær synlige. Ikke la andre ta kredd for den jobben dere har gjort. Hvor mange har ikke opplevd det, at man er en del av et team, man har laget et prosjekt, eller man har stått for et prosjekt, levert en presentasjon, men så er det noen andre som får æren for det, som setter sitt navn på det og presenterer. Det er ikke greit. Dere må begynne å jobbe med merkevaren deres. Ikke la andre ta din kredd, men skil deg ut fra de andre.